Mine damer og herrer, vi på back nine I den siste runden I Oslo Open 2017. Det har vært særdeles underholdende, mye bra kasting I front nine. Og nå skal det hele avgjøres. Mitt navn Jørn Idar, og jeg sitter her med... Fredrik Runsjø. Og vi klare til å se om Peter Lunde, Espen Møkkelgjerd, André Johnsen, Kasper Skovly kan by mannen som holder seg inbounds og kaster solid, nemlig Ståle, stålkontroll Hakstad. Godt utgangspunkt her, minus 12 mot minus 8 og 7. Ja, så det litt å hente igjen for gutta, og da må de begynne å bli aggressive, og da kan vi få se mye spektakulær kasting. Jeg tipper det blir enten at det blir en opphenting, eller at det blir en kamp om andre tredjeplassen. Så det også ut som det en kamp om fjerde og femteplassen, med minus 2 og minus 3 på André og Kasper. Vi på hull 10, 93 meter. Det mando til høyre for masta her. Det Ståle gjør der, det Veldig safe kast. Det veldig safe kast. Det et Ståle kast, rett og slett. Det man vil gjøre, det å kaste det forholdsvis høyt, som man ser her, og så få den til å Ståle og kutte rundt masta, men det lettere sagt enn gjort I den her vinden som Når det at den går den høyt der, så stopper den gjerne opp. Så hvis man vil pushe inn mot greenen, så må man gå litt nærmere for å få den faden av den lille sånn skippen inn. Men man tar mannen ut av spill våge høyt her. Høyt med en overstabil disk, for eksempel. Det blir nok presset litt lengre høyre enn det Peter så for seg når han slapp den, tror jeg. Det gjerne, jo mer risk man tar, da, jo tettere man går, jo... lettere får man sannsynligvis innspill da, hvis man kaster bra. Fordi det ikke et lett innspill med så mye vind her på den nedoverbakken. Det det ofte som blir de kritiske da, på andre kastet her. Prøve å legge seg så nærme som mulig for å slippe å putte. For det en veldig ubehagelig green å putte på. Og spike her også... Ja, det ble et bra resultat, men det fort et rullevekk. Og der Peter nå, så må han snike den rundt, og da kan han plutselig få... ben å gå på, men det her jo mykket bra fra unge Lunde. Så lenge de beina går mot kurven, så det veldig bra. En run fra André som nesten utenfor. Får en veldig sånn fin flyt på putten og litt motvind, så den får en god sjanse faktisk for å gå I. Legger seg heldigvis rett ved kurvebånden der. Veldig bra fra Espen der også, så ut som. Ja, Ståle... Og gir den faktisk, jeg vet ikke om det var meningen å gi den et run, men legger seg fint under kurven I hvert fall. Nok høyde til at den har en liten sjans. Sin der, det var han som kastet spike. Det var det. Nei, så var det ikke det. Setter det særlig I returen. Espen heller ikke... Helt off. Fra 3,5-4 meter. Treffer ikke kjetting. Beste tipset Espen ga meg var egentlig å alltid treffe kjetting. Ja, det... Så klarer dessverre ikke det nå. Det litt sånn kritisk også, hvis man skal ha en god back nine. Man ikke gjør upresset feil, da. Det klart det mye vind her, og litt på spill, det selvfølgelig. Men, man setter jo vanligvis det. Du ser det svaje godt I innoverflagget på toppen av kurven der. Dessverre en dobbelt bogey på Espen der. Og da blir det vanskelig for Espen å hente inn noe mer, som har hatt en veldig solid front nine her, og ordentlig jaga. Så den nesten litt lav bare. Han viser med kroppen at han litt skuffet der. Du start på front nine fra Espen og Skovly, mens... Jeg vil si det ganske rutinemessig par, men man bør ha par her vanligvis, hvis man skal være med å kjempe. Hull 11, par 4, 166 meter, OB på gangvei og den vanlige veien. Og så det mando til høyre for det første treet som ut fra tiden, og så det en dobbeltmando inn mot green. Dette faktisk... Det hullet på banen med færrest birdie, kun 4 birdie I løpet av 4 fulle runder med et fullt felt her under Oslo Open. Det ikke veldig godt at de har gjort OB til høyre I fairwayen også,
For det straffer vi, det mange som kaster rett fram, og hvis de da får flipp for mye eller sånn, da blir man straffet. Så her krever et veldig presist høy heiser, kaster veldig mange. Eller kan man kaste litt safer kast opp hvis man vil gå for paret da. Skal man ha birdie, så krever det et veldig langt og presist kast, hvis man skal ligge til åpningen. Og Peter landet på en veldig fin... Veldig fin plass, men det sånn her i den vinden som nå. Og med det at han må jage kast, så håper vi ser at han går for den. Ja, får vi se om Kasper kommer inn. Det et helt fantastisk langt kast. Ligger jo ikke helt optimalt, men en av de lengre kastene jeg har sett på det hullet her. Kommer nesten helt opp til, frem til tipenden. Viser jo hvilken kraft og de Kasper har da. Hvor langt han egentlig kaster. Og... Espen følger sin teamkamerat André og treffer det tre som aldri kommer til å vokse opp, for det blir truffet så mye. Det ikke så mye annet å gjøre da, han prøver å legge seg opp ved T-paden fra droppsummen. Mestelig det fra Møkkelgjerd. Det kan være litt deilig av og til å treffe tidlig også, for da vet man at da må man legge seg opp. Der hvor André, eller i hvert fall der hvor Peter så må man ta valget, ta risken da, om man skal gå for det eller ikke gå for det. Og André, han gikk for det, så det sånn. Treffer noen greiner og ligger vel god. Føler kanskje at han har ikke noe å tape på det? Det blir litt sånn hvis man føler at man må gjøre noe. Kan det ofte hjelpe å gå litt aggressivt ut. Selv om man risikerer mer da. Nydelig kast av Peter. Midt i... Mens Kasper, som egentlig kaster lenger her, må legges opp da. Har ikke noe god vinkel dessverre på åpningen. Litt lavere enn jeg gjerne skulle ønske det, men... Ja. Ja, da. Ja, en liten run fra Ståle der. Jeg har sett flere setten fra droppsonen, men ofte ikke planlagt. Nei. Det OB her som... Det ikke en hyggelig bounce for Espen, så dermed går OB der. Det så vanskelig å beregne liksom, høyden her, få den til å lande, da, uten at den sklir over på asfalten. Fint, ultimate inspirert, får han flexkast av André, får han til å klitte fint opp, mens Peter har birdie-muligheten. Setter dessverre ikke den. Hadde mulighet til å hente et kast der, men kastet i motvind, og ser vi André setter den fra 7 meter, det føles nok godt det etter litt clean putting på front nine. Ja, jeg tenker nok, hvorfor gjorde jeg ikke det med en gang? Men setter han hvert fall nå, det viktig, hvis han skal ha en grei back nine. Så det å sette standarden tidlig på det siste hullet. Ingen birdier. Ingen birdier på kortet. Men ja, som sagt, et av de hullene med færre birdier. Og det, man ser jo hvor krevende den er, hvis man skal ha en reell birdie-mulighet. To veldig, veldig gode kast. Da ble det også Espen med eneste bogeyen. Peter gidder ikke hente inn noe på Ståle. Og går inn hull 12, 95 meter. Dere ser kurven litt borte til høyre der. Lett turnover backhand. Kanskje en lang forehand for de som vil det, men det man ofte ser er at det går litt kort. Ellers så går det inn i bjørketrærne, og man ser en hel haug med par, rett og slett. Det er det mest para... Hullet på banen. Jeg ble litt overrasket å se at Ståle, jeg vet ikke om man kaller det griplock eller hva det var, men han dundret inn i hagen til... Ja, han gikk veldig tett på trærne med en forehand heiser, og fikk vind under disken, og så som den fadet har gått inn i OB-en. Ikke så ofte man går OB, faktisk. Det er ganske kast som ut av kontroll, da. Dessverre. Og lavt for Kasper. Vil litt mye der, slik sånn. Altså, føler at man virkelig kaster langt der. Så jeg er egentlig litt overrasket av å se at Espen og Kasper kaster foran. Begge kaster nok, langt nok til å komme frem. Men med vinden her og alt, så krever det en veldig god, ganske optimalt kast da. Mens backhand er det kanskje en midrange eller fairway driver som de ville kaste. Treffer Kasper et par tidligere trær og får en tester der på, selv om det bare 6 meter, så... Ja, det den vinden. Men som sagt, det ganske åpent rundt kurven, så de aller fleste vil klare å legge seg inn til...
inn til å redde paret da. Nesten en spektakulær parsev fra Ståle. Gir en sjans og setter den nesten. Peter også. Det kunne vært et stort momentskift med to kast som Petter hadde hentet inn, men... Jeg ser at Petter gjør alt han kan for å, for å hente inn. Kasper dessverre bommer litt på kurven. Jeg vet ikke om det var retningen eller vindforholdene som spilte inn her, men... Blir, ligger an til å få bogey. André putter nesten midt I. Solid burde der fra 3,5 meter. Et hull som kan være litt irriterende hvis man må tappe inn for par når man vet fra tiden da, at det har gått innenfor hva man kan kaste I forhold til lengde I hvert fall. Men ikke så mange birdies som man kanskje kunne forvente. I hvert fall nå I finalen. Det her jo et av de som man, man vet med som får birdies, så man en av de få. Utrolig nok. Ja, det virker så enkelt. Der så vi en av de. Det rett utenfor Bonsai. Stålen ikke rammer kjennende. Mm. Veldig bra, André. Og da går vi inn I et turneringshull, hull 13, 89 meter. Her det en tett korridor hele frem, veien frem til, til kurv. Vi vil nok ikke se spike-heiser-ruta som der, men som veldig marginal og krever et... Jeg tror at det en smash av en drive, så vent og se noen up to gut, så de sier. Ja, for med forholdene her så det dårlig prognose på å gå på utsida. De fleste går nok rett frem med en type fairway-drivere, eller rocky, en T-bird og FD, og sånn vil være ganske optimalt her. Noe med litt mye glide som kan bare snike seg opp under greiene, skal de opp mot kurven. Jeg var litt overrasket over at Peter ikke fikk mer hjelp fra asfalten der. Jeg har sett både 15 og 20 meter med asfaltslide oppover her. Og nydelig fra Espen. Fantastisk kast. Det ikke et hull som man spiller til vanlig på banen her. Satt opp for turneringen. Gammelt hull, tror jeg. I hvert fall fra gamle turneringer har man sett samme hullet. Så det gøy å få testet litt nye linjer og... ny type kast. Mm. Da går det oppover hele veien, og Peter kommer, nei, Kasper kommer på utsida, går litt langt, men ikke for langt. Hvis han klarer å strekke seg ut der, så har han god mulighet for birdie. André, litt for langt unna til å sette den. 12 meter, Ståle. Så fra den 10-12. Man ser jo alle her nesten, nesten innenfor sirkelen. Og, men bare Peter som rusher opp for å etter birdie. Vi har ikke noe sånt raptor legs I Norge, men de der leggene der, de fortjener en... Skilpadde legs, kanskje. Den ryggen. Ja, det bra, veldig bra av Peter. Og viktig putt, absolutt. Kasper også for å ut og sette comebackeren. Det blir spennende nå, nå mot slutten, med birdie på Peter. Ståle tapper inn for par. Setter presset. Mm. Ser vi unge Herman I bakgrunnen der, tørrtrener på puttinga. En potensiell fremtidig konkurrent til gjengen her. Ja, så jeg inspirert av å se de beste spillere. Det blir jeg også. Vi strakler nok leser et går forbi og beundrer toppspillerne. Så rett de gjør. I det vi ser Peter sin 12 meter putt rett I, henter det et kast på Ståle, og det bare to kast bak, mens Espen med sin birdie går opp I et kastledelse på André for tredjeplassen her. Hull 14, par 3, 85 meter. Faktisk litt favoritthull under hele turneringen. Må komme inn forholdsvis lavt her og snikes under grenene inn på en idyllisk stovne-green her. Her har vi virkelig jobbet for å få hullet til å se pent ut. Det nok litt, som, litt sånn hard bakke, men kjempefint hull å kaste. Og ganske komfortabel lengde, bare 85 meter. Så de fleste prøver nok å få midrange kanskje, eller en putter, til å bare...
snike seg inn under greinene og skli de siste 5-6 meterne inn mot kurven. Både Peter og Espen så det gikk litt bredt, men ligger rett på kanten av sirkelen. Thor, sideline Thor. Så litt sånn ut fra André der også. Han havner litt tidlig venstre, og der det ganske tett, men fullt mulig å snike til seg noe. Veldig morsomt hull. En gammel par firehjul egentlig, hvor man hadde tiden litt lenger opp bak der. Og, men jeg liker veldig godt den løsningen her. Med litt teknisk kortkast. Mye trær. Og, som passer fint inn I resten av sløyfen. Og en annen som liker hullet godt, Niklas Eriksson, som acer her under runde fire. Utrolig å få den til å sitte når det så mye greiene rundt kurven. Men, jeg har sett en del som nesten har gjort det, så overrasker meg over til Brain Ace. Og veldig gøy for Niklas. Da. Og André er naturlig nok ikke fornøyd med det her. Ja, en ganske clean look fra Espen. Og solid birdie fra 9-10 meter der. Han har jo puttet bra hele tiden, unntaket den ene treputteren på hull 10 der. Så dessverre for Ståle og André, som egentlig ganske nærme kurven, så det litt greiner og kvister og, som hindrer da. Mens, vet ikke helt hva som skjedde der, men, eller jeg så hva som skjedde, men utrolig kjipt for Peter å bomme fra så kort avstand når det spisser seg til på slutten her. Kjenner kanskje pulsen øker litt, trykket I ørene begynner å stige. Har bare nå fire hull å hente to kast på, og det ikke enkelt. Hei, hei, Dagfinn. Alt en god støtte på sidelinja for lidkarlet her. Ja, han verdt å se I slow motion, tør jeg påstå. Ja, veldig, veldig, veldig hyggelig fyr. Ja, ikke for ofte. Takk, takk for den, Simon, at vi går over til hull 15. Par 4, 240 meter, det OB på veien til høyre, og I markert OB-felt på neste siden der. Og med det vind her, så kan det bli spennende. Vi kjenner nok til å se de fleste av de her gå en litt bred høyser, som gjerne går litt over OB-veien på høyre siden, og så fade inn før de skal prøve å komme til den green dere ser her. Spillerne vet jo at jo lenger de kommer fra 10, jo mindre puls får man på andre kasse da. Krever en veldig presist innspill, så bare å gønne på. Espen kaster jo helt vanvittig langt her. Kommer og det langt ned. Aggressiv linje også, går strak av veggen og vil ikke leke med noe heiser eller noen ting. Gjelder å få noe som flipper opp og bare går og går. Jeg flipper litt mye for Peter. Ligger kjapt og fin på oversiden og har god oversikt over over kurveområdet således. Da. Men det nok ganske mye lengre unna green enn han ville ønske. Som utfordringen akkurat nå vel at de kaster inn I en litt sånn skrå sidevind som blåser fra høyre mot venstre. Og ja, da har man jo så mange gå tørne ut på bilveien og gå OB på høyre siden. Så her gjelder det å være tunga rett I munnen og stole på at disken gjør jobben og lande god da. Fint kastet Ståle. Og Kasper, han vil delge. Kaste langt, men delger den rett inn I huset til naboen. Oi, oi, oi. En to nabo, ser det ut som. Han kaster på mye, nytt litt lenger opp. Mye vilje. Dessverre ikke det beste resultatet. Prøver å gå veldig høyt, da. Prøver det samme og treffer høyspente mast og blir da straffet to ganger av to mulige. Det var dessverre sånn det ble. Man ville veldig mye og har absolutt evnen til å være forbølig på det hullet her, Kasper. Det går dessverre ikke sånn nå. For mye heiser for Peter. Og går på da et... Ja. Må kaste på nytt fra første område på fairwayen da. Får ikke kaste der den gikk ut, regner jeg med. Og det gjør faktisk Ståle også. Jeg ville nok tro det at hadde han ikke følt seg komfortabel med ledelsen, så hadde han nok lagt seg opp. Så en del som legger seg ned på andre kastet, bare for å få et litt enkelt innspill. Men, så bra ut fra André. Det så deilig når man treffer på greenen og kan kaste tredje kastet derfra for birdie, selvfølgelig. Espen jo egentlig der, det området folk legger seg ned til på første kastet. Og jeg må si det der, Espen, han så gikk for denne åpningen to av de to årene jeg så han.
Og han sa den der den åpningen var jo vidåpen. Så han liker vel å ha noen treffe da, å sikte på. Eller ikke sikte på. Espen treffer vanligvis det han sikter på. Ja. Stort sett. Da ser vi... Litt overrasket om en forehand der, selv om det korte veien, så vil du da fade ut mot OB. Men også, ja, men så har du sannsynlig vinden da, fra høyre side. Så hvis man legger en forehand, så vil den bare stoppe da, og ikke skippe så mye da. Mens en backhand, hvis man får mye vind under den, litt vanskeligere å kontrollere, synes jeg da. Så Ståle er jo veldig komfortabel med forehand-innspillingen sin. Det Cojones fra Espen, med en dødsput rett i kurven. Det tydelig at hullet med massa der var bare en lite sidespor, og Espen putter jo helt fantastisk nå. Kjempeviktig birdie på hull 15 her. Og André ble reddet av flagget der, har ikke det flagget vært der, så jeg ganske sikker på at han har skippet godt OB. Fikk litt flyt med vinden der, og kan fort bli styrkt hvis den går ut for langt. Mm. Men for resten av gjengen her, så er det vel bogey tap-tid. Det virker sånn, og... Tar seg tid, men likevel så skjønner ikke Ståle helt hva som skjer nå. Men fra grøfta der er det vel bare en 3 meter, egentlig. 3-4 meter, kanskje. Hvis du sier 4, så tror du veldig generøs. Ja, dessverre... Litt overraskende. Dessverre treffer kanten og taper et ekstra kast. Litt unødvendig på slutten her. Setter jo press på seg selv da, med... Tre kast på Espen, som han taper, faktisk. Mm. Espen er jo nå... Nærmer seg voldsomt fra å ligge an til kanskje å kjempe om en 3.-4. plass, så nå kan han vinne faktisk. Nå er det er bare ett kast, to kast, unnskyld, mellom de to i topp tre der, og da blir det spennende. Det vil gå inn hull 16, 80 meter, kjenner pulsen stige her sånn. Det her et hull som Ståle har hatt stålkontroll på. Birdie 3 av 3 runder, dobbeltmando mellom de to mastene her. Midrange rett frem, de har medvind her også. Prøv å holde seg unna det der treet dere ser der, og det så ut som Espen gidder å snike seg fint under. Får en liten fin skli frem. Helst går litt høyt her med en midrange kanskje, så man får den der siste flyten og bare daler rolig ned mot kurven. Slipper man å sette treet i spill. Bullseye hit fra André. Peter, se hva du gjør, og jeg har lyst til å gjøre det bedre, og få en litt lang skip med putteren, men fortsatt godt innenfor green. Fantastisk kast. Det ikke noe lett tipe her. Gå litt skrått oppover. Der Ståle både heldig og dyktig å parkere hullet på feil side av de stålveierne. Brydde seg i hvert fall ikke om tipeen, og legger seg helt klint inn til nesten. Jeg synes nå kanskje Kasper har det egentlig det fineste kastet som sett fra kamera i hvert fall. Nydelig linje, og ligger til tap-in fra 2-3 meter. Når du går høyt her med en putter eller midrange, fordi sånn får til det, er deilig kast. Espen, Birdie, kjempebra. Peter, hold presset. Airball, da er det, var det litt rare putta her fra Lunde. Jeg har to nå på kort tid som ikke satt dessverre, og utrolig viktig for Peter å sette de puttene når Espen er på og Ståle så sikker som han er da. Han ser at han blir gira og frustrert, men så vet jeg at også Peter koster seg når han spiller. Den følelsen Ståle står med mens han ser at alle de andre skal putte ut, og vet at han bare skal slippe den opp i kurven nærmest. En god følelse. Beholder ledelsen. Holder hvilepulsen ledet, altså. Det er ikke mange hull igjen. To. To hull å gjøre det her på. Det er veldig tett. Det vi ser Espen som da tar inn et kast og er delt andreplass med Peter. Fin putt her og godt utført, vil jeg si. Da ligger altså Peter og Espen to kast bak Ståle. André og Kasper er litt lenger unna, så de er ikke med i gullkampen her. I det vi går inn i hull 17, 96 meter. Det er OB på gangvei og over på høyresiden der. Vi vil nok se... Vi er så sent i gamet, og vi har to stykker som jager.
så vil vi jo enten se en lang forehand fra Espen rundt den der klinga med Bjørke. Den var høy. Veldig høy, ja. Får vi se hvordan den kommer seg inn. Den blir litt kort, ja. Veldig kort. Det å finne veldig fint forehand, vel, egentlig. Selv om de fleste velger å gå rett på med backhand, enten over trærne. Og du kommer aldri inn. Går dessverre god, og det jo også risken på en måte for å gå litt tettere på OB-en. Mens med forehand har man i hvert fall, går man først OB, så går man ut litt sent da, og har et lett innspill. Mens Ståle spiller veldig safe. Litt var, ufrivillig. Ja, det ikke noe vits å legge seg opp så langt unna. Nei, tørner den over rett inn I bakken dessverre. Kasper har jo også en veldig fin forehand. Begynte å kaste veldig, veldig langt forehand. Og går inn I treklinga, ser det ut som. Petter har muligheten til å angripe her. Gikk det nok vinkel I medvind og fade av heldigvis før trærne, da, men allikevel har en kjempetøff putt for en birdie. Det I hvert fall safe, og sannsynligvis blir det par hvis han ikke setter en langt putt. André, fint innspill. Det ikke noe lett kaste heller fra OB, og man kaster jo over OB hele veien. Brent meg på denne ganger, og ikke komme inn igjen. Må kaste femte kastet på nytt da. Det kjedelig. Det ikke noe tvil om at Espen går for det her. Sverre litt under. Man ser, det Frank som hopper I bakgrunnen? Graciøst av Frank Wulf, bakeren fra Stående I bakgrunnen. Stående guttene vet jo at Espen har mulighet til å ta det, og merker nok at de gira selv. Åh, ja, det der Break legs. Ok, der var det break legs. Det var ikke noe... Det var ikke noe skilpadde I den farten der. Fantastisk putt. Trolig bra. Og, ja, bomma jo en veldig kort enn I sted, og nå setter han lang igjen. Det har vært to korte putter han bomma, så at flere lange. Så det går opp og ned. Det gøy. Veldig gøy. Bra putt for Espen også. Setter jo litt press da på Ståle. Selv om han bare 4-5 meter fra kurv, så det rett I motvind. Det vi ser André skal gjøre seg ferdig med sin putt. Kjent mann I grønn genser bak der også. Står og jubler. Ja da, du må... Viser engasjement. Viktig, viktig med engasjement. Vi ser vinden, ser jeg faktisk ut til å ta seg opp I det Ståle går frem til... Det en tung... Det for par, eller? Det for par. Det en tung putt, selv om den kort. Utrolig viktig å sette den. Skal vi se da. Ja da. Ingen tvil, og veit. Den trengte han. Hvis han skal gå inn... Overtaket inn mot siste ur. Og Kasper rydde opp for sin par, var det? Det meldte seg dessverre ut fra kampen. Kaster jo egentlig veldig fint Kasper, men har ikke helt hatt runden han hadde håpet på slutten her. Og nå det spennende. Det her det berykta Stovnerhull 18. Litt snillere enn tidligere I år. Men allikevel, her har både ett og to og ikke tre Oslo Open har blitt avgjort tidligere. Og Peter må enten ace eller parkere hullet her for å sette Ståle under ordentlig hardt press. Jeg vet I hvert fall en mann som ikke kjent for å holde noe tilbake. Så jeg regner med vi kommer til å få se Espen gå foran. Vi ser på Petter, går rett på med en aviar, ser det ut som. Håper at han ikke går over. Det gjør han dessverre. Da det en droppzone som etablert. Ikke en enkel droppzone heller. Absolutt ikke. Denne ser bedre ut for Espen. Sykt uheldig at den vanligvis stopper I grøfta. Den har de klippet så bra. Kommunen, eller kanskje klubben som har klippet. Da det bare for Ståle å spille for par, rett og slett. Lande på det største området og spille seg hvis han vil vinne. Kasper, Sky Heiser aggressiv linje allikevel, så han vil gi litt value for money til de som har kommet. Litt kort dessverre, går litt høyt og han bremser med vinden der. André også, han har også lyst til å vise hva det går for. Det var ikke noe ace-premie også. Ja, det var det. Så gulig der. Jeg skjønner at det var det gutta siklet etter, når de går rett på. En lampe fra Sunesport. Nei, Sune. Det var en lampe som var modellert etter et kast som Sune hadde gjort. Festlig, veldig festlig.
Espen, jeg skal egentlig bare gjøre en rutininnspill her og gå rett ut jobbet, dessverre. Og da kommer nok til å gi resultatet til slutt her også, fordi det ganske tett oppe blant de topp fem her I turneringen. Han befaller egentlig å gå litt bredt på høyre siden og fade inn, men her går alle gutta mer rett på. For meg ville jeg tenke at det var litt mer vanskelig å kontrollere inn mot kurven, men Der vant Ståle Oslo Open 2017. Det en formalitet igjen, men skjønner hvor det går her. Ja, fint å se gliset til Ståle når han vet at han har et eier. Espen! Nå disken til Espen uten tur. Å gå OB, da blir det vel putte for sjuende kast fra OB. Stemmer. Det en kurv som kan sette press på å gå på, og man kan få bli straffet hvis man ikke treffer det. Bare en 4-5 meter ut I OB, begge sider. Det dødsputt nesten uansett hvor det står en, ja, med unntak av der stålen nå ligger da. Ja, veldig fint av Kasper. Bra avslutning, bra putt. Petter sikrer vel nå andreplassen med den putten der. Det gjør han etter en veldig solid turnering fra unggutten fra Skien. Ja, gøy å se. Ikke så gøy å se det klasset til Espen, men Det noe mentalt som stoppet, og legger den opp I til det der nier. Litt kjedelig avslutning for Espen, som ellers har hatt en veldig bra turnering og vært med på alle feature-card og lead-card. Det vi ser Ståle vinne Oslo Open 2017. All ære til den mannen som tar av seg capsen. Han har jo skrevet masteroppgave og kanskje ikke fått fokusert slik mye på kastningen, men allikevel tar I land seg mot Norges eliten. Da. Trolig imponerende. Det var en tydelig rørt Ståle som tok imot seieren etter en fantastisk turnering og oppvisningen. Han gikk faktisk, han fikk faktisk bare 8 straffekast, som meget lite her når man spiller så mange runder I det her tøffe leaden som Oslo Open. Vi ser Øyvind Jarnes fra chasekarden hoppa opp og tok dermed tredjeplassen fra Espen, som var litt ukonsentrert på slutten der. Sånn går det, på 18 sesonger, dessverre. Det legendariske, og vi takker for følge det her denne gangen. Takk SM Disc Golf, gå inn på Patreon og støtte dem. Takk til Guru Disc Golf som har vært med å støtte opp om både turneringen og dekningen her. Og følg dere vet ordet der, så vi tilbake med nytt her på SM Disc Golf. Hei så lenge. Ha det bra.